Skal vi ikke bo her? Ser vi ikke noe hus her? Nei, vi kan lage en snøhule. Vi kan bygge en snøhule, vi. Vi kommer fram. Hvor er vi her? Hvor er vi? På flyet igjen. Ta-da! Men hvor er all snøen da? Møt Roald Amundsen. Akkurat sånn skal jeg bli. Knerten polfarer. Eller knerten regnfarer da. Det er ingen som kan kontrollere været. Ikke engang polfarere. Snøen, den kommer nok snart, den. Snø! Vi får god tur, da. Takk. For å åpne, er han sulten og venter på å få mat til henne. Hva? Ok, det var ikke meningen. Det var knerten som gjorde det. Knerten? Greit. Når ikke han kan høre etter, så blir det sånn. Du klarte det! Det var din feil. Hvor er knerten? Han har tatt seg en tur. En tur? Ekspedisjon til Vestpolen. Å nei, uten klær! Nå begynner det å bli kaldt! Vi må redde fatteren! Right away! Hva skjedde med han da? Sånn, da er ekspedisjonen i gang. Endelig! Her var det. Kjempelett! En gang til! Jeg skal redde knerten, jeg. Litt av en julaften, det her, da. Vet du, tanta mi, hun var rakett. Hun så vi aldri igjen.